Hey, back to game. Der kommt da richtig rein. Der kommt da richtig. Von Tag, da komme ich back to game. Men, på den anderen Seite, so kommt da allerede nå, en Quell. Allerede før man kommt in Gang, blei det Quell. So, her haben wir da en glimmende Anledning til å sove. Og å kikke på verden. Men se, her borte det rett og slett en slette, og det borte der går veien, den veien som var en veivei, og som ble en ridevei. Nå ser vi andre veien, som dere ser, og der begynner det etter hvert å fylle seg opp, som det skal i naturen, og hvor var det? Jeg var, det var der borte. Nå har jeg sovet, her var det et kjern. Dette er et vakkert sted, så nå skal vi grave det vekk. Skal vi se. Her, skjønner du. Her skal vi legge et nytt hus. Og det skal vi legge ut over her. Skal vi se hvor langt det skal gå til huset. Det må starte. Der er det sånne bjelker, kaller jeg de. Se, man må ha noe å legge det inn til, tror jeg noe. Sånn, der legger vi det, der begynner vi det huset. Der begynner vi det huset. Sånn. Og så utover her. Aha, et hus, ja, sier du det, skal det komme et hus her. Å ja, det skal lenger ut også. Det skal helt ut, det skal lenger ut også, og det skal helt ut, der skal det i hvert fall ut. Sånn, her blir det hus. Men, da må vi grave vekk ganske mye, mer og mer. For det blir et ganske høyt hus, som dere kan se, så blir det ganske høyt hus. Nå justerte jeg mikrofonen, og det var derfor jeg ble ukonsentrert, for det ble et ganske høyt hus, og jeg har justert mikrofonen underveis. Da skjønner dere at det er alvor. Når jeg har justert mikrofonen underveis, og graver vekk en hele haug for å bygge hus der, sånn som jeg pleier å gjøre. Men mennesker, hvis vi ser en haug, så graver man vekk og bygger hus der. Det er ikke noe galt i det. Det er ikke noe galt i det, det er ikke noe galt i det. Her kommer jeg til å få en masse med sand, som jeg kan bruke siden til å lage glass av. Yes. Vi må se. Og den sanden, den må vi ikke grave vekk sånn at det kommer en bråte med. Vi må se. Vi må ha noen flere sånne brikser, stone brikser. Vi må ha noen stone brikser her. Skal vi se. Der. Her går vi. Sånn. Og så graver vi litt der, og da kommer det ikke vann ned i. Nei. Og så skal vi hogge. Fram med hakka, Aril. Fram med hakka. Hogg vekk fjellet. Og det var ganske tåpelig, for her er den veggen. Det må vi sette opp sånn. Her begynner vi andre ord huset. Ok, like så greit. Nå har vi markert med dirt. Der må det være tre, det må jo være trevegger inni der. Men vi kan ikke drive og lage interiør når vi holder på og skal lage grave vekk et fjell og lage et hus utvendig. Sånn som dette, for eksempel. Det blir skikkelig masse deilig sand. Vi kommer til å ha vinduer i det uendelige. Skal vi se, vi må grave vekk, vi må hogge vekk også, sånn. Og så var det bort med sanden. Så får vi se hvor langt inn dette huset egentlig skal gå. Altså, det måtte begynne her, sant?
Det var meningen om. Der må huset begynne. Og så skal jeg prøve å slå ned noe stone med spade, for det har ingen klart før. Og hvis det hadde vært sånn at jeg hadde magiske krefter, så kunne jeg ha klart å slå ned et svært stonefjell med en spade. Men det gjorde jeg ikke. Sånn. Dette huset må nok også bygges litt utover, som dere ser her oppe. Og så må det være, så må det begynne her. Se. Der skal vi ikke ha noe tre. Der skal vi ha stone bricks. Og det må vi ha mer av. Faktisk. Så i denne episoden her kommer jeg til å slippe opp for stone bricks. Det bare sier jeg på forhånd, sånn at ingen blir skuffet av det. Her kommer huset. Det blir ikke bare en etasje. Det bare nevner jeg med en gang. Der bomte jeg. Ok. Ned igjen. Det var litt rart. Det som ikke var rart med det, var at jeg hadde jo faktisk da ikke målt på forhånd. Jeg hadde ikke prøvd å peile, for det får ikke til likevel. Men det stemte det faktisk at jeg ikke traff. Her er det hus, og så må det hus lenger ut. Og det blir en komplisert ting. Det bare nevner jeg. Her må det bli et... For her er det snakk om påler i vann. Og for å komme opp og bygge den lenger utover, så må jeg ha en... Hvor ble det av den? Brukte jeg opp alle... Brukte jeg opp alle 12? Ok, skal vi se om vi trengte å bygge så høyt. Så langt, mener jeg, her borte, her kommer jeg ikke opp lenger. Egentlig så trenger ikke de være sånn. Og hvordan kommer jeg nå egentlig opp? Jo, jeg bruker trappene. Her. Altså, vi må jo ha kommet så langt her, egentlig, at vi får... Hvor begynner huset henne? Det begynner her, der borte, sånn. Ok, thank you, come again. Her kommer det hus. Og nå er det skiftet inn igjen, og ned med de tre der. Det var akkurat de tre vi trengte. Dette er ikke konstruksjon av stupebrett. Dette er en toppbjelke for et hus. Og da må vi ned igjen, og da skal vi ta og gå ned til taket, sånn. Ja. Nå vet ikke jeg hvor langt ute her dette egentlig blir, men jeg må jo begynne en plass, skal vi se. Hvis vi teller da, ifra der, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ut fra den, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der skulle vi tro. Nå skal vi se. Så må vi ha en liten dirt som vi skal bruke til noe. Nå skal vi hive den. Sånn. Og så skal vi dette i vannet. Det er så moro når folk dette i vannet. Det synes ikke jeg. Skal vi se. Opp med seg. Ja, og alle vet nå hvordan vi fikser det der med at vi har fått hoved oppi der. Det fikser vi på denne måten. Og den traff han.
eller kommandopolizier. Den traf. Oh je, je, mei. Das kann man sehen. Her muss man. Ja, so. Ui, ich gehe durch die Warten. Oh, so. So. Kann man sehen. Her haben wir da Inramnigen til et heilt hus. Hva skal vi ha på gulvet i det huset da? Ja, det må vel bli Stonebricks det. Og det har jeg en del av, men det burde egentlig ha vært gulvplanker som vi bare la med en gang utover her. For eksempel, hvor har det blitt av hakka mi? For eksempel der. Og nå går snart sola ned, så jeg må ha noe. Hvordan skal jeg nå få tak i det? Jo, jeg må springe hjem og. Det var dumt. Sånn. Jeg må springe hjem og sove, og så må jeg hogge dark oak. Dark oak er løsningen. Det burde jeg ha tenkt på før, men har jeg ikke noe dark oak da? Har jeg ikke gjemt noe dark oak? Det vet jeg ikke, men jeg må sove først. Og da gjør vi det, sant? Da gjør vi det rett og slett rett her, sånn. Dette huset her, som vi bygger nå, det er det siste huset vi bygger på denne plassen. Foreløpig, for etterpå så skal vi begynne på en sånn luftrail, en luftjernbane. En svevende jernbane, og her var det jo ikke noen ting, nei. Jeg må bort hogge, ja. Det var en strek i rekningen. Skal vi sette det på pause da og håpe at pausen går bra? Ja. Ok, det var vi i gang igjen. Skal vi se her. Nå har jeg hentet noen ressurser. Det måtte vi ha. Og så er det spørsmål om, vi må, vet du hva? Vi kan faktisk bare ha en etasje her. Sånn. Nede i det skal vi ha dark oak, for der skal det være dør. Sånn. Og så var det mer. Her skal det være vindu. Men nå må jeg ha en sånn en til å stå på. Kom igjen. Det vinduet skal bare være så høyt det. Og så må vi ha, der er det inntil der, skal det være. Men et, hei. Hadde ikke meg igjen, jo. Den skal ned, og så der oppe, og kan det være sånn. Og så skal det være oppe der, være sånn. Så skal det være to der. Nei, det kan ikke det. Den skal ikke være der, der skal vinduet være. Sånn. Vi må grave oss litt ned igjen her. For. Hvis vi skal ha dobbelt dør, så må vinduene bli ikke helt like på begge sider. Sånn. Mens døra da, hva med den? Jo, døra blir der nede, og den har et vindu der oppe. Her har vi snakk om en fasade som det lukter svidd av. Og her har jeg, ja her har jeg ikke gravd ned alt, men det skal jeg jo gjøre. Helt på topps, se, helt vekk skal det. Sånn.
Så må, og så skal det da være bortover her, vet du. Sånn. Sånn. Og så var jeg veldig, veldig, veldig fristet til å ha og fylle inn med leire i de hullene. Og så skal vi ha inn et hus her, sånn. Og så skal det være lenger inn da. Så vi skal jo grave vekk her. Og det må vi nå snart se og gjøre. Og grave vekk her. For vi skal grave langt inn. Sånn skal huset bli. Og der blir grassate takhøyde. Det bare nevner jeg. Men hvis jeg gjør det om til at jeg lager etasje der, så blir det så veldig, veldig liten takhøyde. For se her, da blir det sånn der. Der oppe kommer jo taket, sant? Og så skulle man liksom ha noe der. Nei, vi kunne ikke det. Vi kunne hatt det der, selvfølgelig. Da blir det midt på vinduet. Det liker vi ikke. Vi kunne hatt det der. Da hadde det blitt ganske... vet du hva? Det spørs om ikke vi må se på det, for det ble veldig takhøyde her, men det blir jo huset bare litt spesielt av. Og jeg vil... våga å si det ble ikke bare litt spesielt heller, det ble ganske spesielt. Sånn. Og der oppe der skal det stå, og nå går sola snart ned, og da skal vi si at vi har gjort vårt. Er ikke det høyden det? Jo, vi må grave vekk alt det også. Men vet du hva, vi kan ikke gjøre det nå. For nå kommer sola også og tuller med oss. Vi skal si, selv om vi har hatt pause her, så skal vi si at det var det. Og her blir det gulv på vann. Så det gulvet der, det kommer til spire. Det er et sånt gulv som kommer til spire. Men det blir lenge til. Sånn, se her. Der kommer det faktisk et hus. Hurra! Takk for denne gang. Se dere snart.